Sikkerhetsbeltet fastspent, og stolerygg og bord i loddrett posisjon. Midtgangen av nødutgangen er fri for håndbagasje. Etterskiltet med sikkerhetsbeltet er slukket. Du må nå gjerne bruke din mobiltelefon. Du bør åpne bagasjen forsiktig så ingen bagasje faller ut, og før du forlater flyet ber du deg ta en siste sjekk så du ikke glemmer igjen om bord. Og røyking er kun til å si oppmerkede røykeområder. Mine kolleger og jeg vil takke så mye for at du flyr med oss i SAS og Star Alliance, og for oss i besetningen har det vært en glede å ha deg som gjest i dag, og vi ser frem til å se deg ombord igjen snart. Vi ønsker deg en fortsatt hyggelig morgen. Ladies and gentlemen, welcome to Oslo Airport, where we have landed 10 minutes ahead of scheduled arrival time. For safety reasons, please remain seated with your seatbelt fastened. Keep seat back and table upright, the aisle and emergency exit free of cabin baggage until the fastened seatbelt sign has been switched off. You may now use your mobile phone. We ask you to open overhead compartments carefully to prevent baggage from falling out, and please check that you have not forgotten anything on board. Smoking is only permitted in designated smoking areas. We would like to thank you for flying with Scandinavian Airlines and Star Alliance, and we look forward to seeing you on board again soon. Thank you. Cross-second report.